tro det eller ei, her vi altså da på huden. Huden, direkte innenfra huden et eller annet sted på kroppen. Og som du husker fra første program, så er det en hel masse celler i kroppen. Og på huden så er det masse celler under, og de deler seg, vet du, og blir flere og flere, sånn at de bygger liksom opp huden underifra. Sånn at når de har bygget, så kommer de så langt unna kroppen, og da dør de cellene som er på toppen. Og så blir det bare sånne flak igjen, som du ser her. Så blir det sånne flak. Sånn at det vi har oppå, det er døde celler som er rundt omkring. Og de dekker over og beskytter akkurat som taksten på et hus, vet du. Så det blir helt tett, så det ikke går an å komme gjennom. Og det er litt smart, fordi at alle bakterier og virus som går rundt på kroppen vår, de kan ikke komme inn i kroppen og lage sykdom her. Her ute på huden, huden er helt tett, vet du. Men hvis vi får et sår, så kommer bakteriene inn, og derfor må vi vaske sår og sånt. Men er det ikke flott, så er det sånne flak oppå der, vet du. Skal vi gå litt bort her, skal du se hva det er for noe mer. Altså, vi har hår overalt. Skal vi se. Hår, de er litt sånn tøyelige, du vet jo hvordan hår er, ikke sant? Hårene, de vokser, i hvert fall hårene på hodet, de vokser 1 centimeter, sånn, hver måned. Og det hjelper ikke å klippe det eller sånn for at det skal vokse fortere. Men når det er litt varmt, så vokser det litt fortere. Og så hos jentene så vokser det litt fortere enn hos guttene. Det vet vi ikke hvorfor det er. Men det er håret på hodet. Og så når tiden går, så mister vi stadig litt hår. Hver dag så mister vi 100 hår på hodet omtrent. Uansett hva vi gjør, så mister vi 100 hår. Men så kommer det nye, da, vet du. Nye hår. Unntaget når vi blir gamle, så mister vi. Kanskje noen av oss mister alt hår. Hva vet jeg? Ikke flott? Skal vi se om jeg bare kommer fram her. Altså, som du ser, så er det litt sånn, det er litt sånn tåkelandskap her. Og det er altså svetten som liksom damper opp, skal du forestille det. Svetten damper opp, og den er sånn at jeg skal ta det litt senere. Nå skal jeg snakke litt om talg, tenkte jeg, hvis du har hørt om det før. Talg er en smørje som kommer ut av huden. Og den er veldig smart, for den er med å drepe bakterier sammen med svetten, og som blander det seg, så dreper de bakterier, talgen. Og talgen lukter også litt grann, godt, lukter menneske, fordi at hver av oss har vår sånn egen blanding som da lukter akkurat deg eller han, eller når vi blir sinte, så kanskje lukter litt annerledes, hva vet jeg. Talgen kommer opp fra talgkjertler som ligger rundt hårene. Så rundt ved kanten av hårene sånn, så er det talg. Nå skal vi se om det er noe her, for eksempel. Her var det talg. Helt tydelig det. Det er altså egentlig som en slags blanding. Det kommer hele tiden litt talg som blander seg utover på huden med svetten. Og sammen er altså det, verden, med på å både dekke over og drepe bak. Ja, så kommer det svett. Ja, du verden. Det er jo ikke akkurat sånn det ser ut. Men det kommer litt grann svette hele tiden. Litt grann, en liten skvett her, en liten skvett der. Og svetten, foruten å sammen med talgen liksom passe på at bakteriene og sånt nå dreper, så smører huden sånn blir sånn myk og god, så er svetten med på noe annet. Svetten gjør nemlig sånn at når vi er for varme, så kommer det ut litt varm svette. Litt varm svette ut. Og når det er kaldt, så lukker svetteporene seg, og så slipper de ikke ut noen varme i det hele tatt. Og når det er kaldt, så også reiser hårene seg ut. Sånn at det blir litt luft under hårene, og pass på at det liksom dekker over og laver det lunt og varmt. Men uansett hva vi gjør, var det voldsomt grisete dette. Uansett hva vi gjør, så svetter vi. Og da svetter vi vi svetter omtrent en halv liter, skal vi se. Der, en halv liter i løpet av, den svetten gir seg ikke den. Svetter omtrent en halv liter i løpet av dagen. En halv liter, det er så mye. Uansett, en halv liter, skal vi se. Det er ganske mye, altså nå blir det mye søl, men vi må vise dette her, vet du. Sånn, alt det er en halv liter. En halv liter med svette, og hvis vi er veldig varme eller løper og er veldig sportslige og sånn, så kommer det mer svette. Stadig mer svette. Ja, så er det andre ting med huden. På huden vet du at vi kjenner ting, ikke sant? For eksempel,
Nå ser jo ikke jeg ut etter å ha snakket om talg, men hvis under her har vi små celler som kjenner ting. Så hvis jeg for eksempel gjør sånn, ja, så vil det kjennes. Det blir som en bulk som går inn i huden, ikke sant? Og der er det små celler som kjenner at nå er det noe som dytter her. Så det er trykk. Da kan vi kjenne at vi har noe i hånden, for eksempel, når du har en stein eller noe sånt, så kjenner du på den. Da kjenner du at det liksom, den trykker innover. Og sånn er det også andre celler som, føler, som kan kjenne at vi for eksempel tar på og er hyggelig. For eksempel hvis jeg legger meg ned sånn, så hyggelig. Og gjør sånn. Så gjør man sånn på huden, vet du. Man koser og klapper. Og så er det hyggelig man gjør sånn. Klapper og hyggelig. Så kjennes det inni huden. Ja, det er rart. Alt dette her skjer oppå huden. Og huden, alt dette vi ser her, det er bare en bitte liten prikk et eller annet sted på kroppen. Så alt det du har sett her kan kanskje være ja, en bitte liten prikk i ansiktet, eller på hånden, eller et eller annet sted på kroppen.